Kylling, cashew, nøtter, wok. Jeg bruker en pakke. Det 600 gram kyllingbrysten. Men jeg kjøper feil. Det ikke vanlig, fordi det skjærer i skive ferdig. Men jeg kan bruke det da, så du kan få se hvordan jeg skjærer kylling. Jeg skjærer i store skiver, liksom firkanten skive. Prøver å ha litt stor, fordi vi skal steke i olje. Da kjøtten blir ikke hard. Jeg bruker grønnsaker som jeg har hjemme. Jeg bruker bare brød til puré, fordi jeg vil ha farge. Hvis du har sukkererte eller noe grønn farge, grønnsaker, du kan bruke det også. Halv løk. Vaske godt grønnsaker, fordi det spesielle puré. Det mye jord inni også. Jeg bruker også halv paprika. Og jeg bruker rød farge, fordi jeg vil at woken blir fin farge. En fett hvitløk.
Vi skal lage wokkensausen. Det bruker jeg 55 gram chili paste med olje. 30 gram ostesaus. 15 gram seasoningsaus. Hvis du kan ikke finne, du kan bruke grønn kikkoman også. Og 10 gram med sukker. Blande det godt sammen. Nå sausen er klar. Vi skal steke rå cashewnøtter først, og jeg bruker mye olje, satt på medium temperatur. Det jeg bruker, det er rå cashewnøtter, det er best hvis du steker sjøl, men hvis du vil ikke steke sånn som jeg gjør, du kan bruke ferdig pose, men du må forsiktig, fordi den som steker ferdig, det har salt med, så du må redusere på wokkesausen. Den bruker sikkert en kopp med rå cashewnøtter, men jeg bruker mer enn en kopp, fordi jeg vil ferdig med pose. Etter du steker til det blir den farge, da tørker det i kjøkkenpapir. Nå skal vi blande kylling, at vi skjærer med hvetemel, som hvetemel skal dekke hele kyllingkjøtt. Ja, sånn, og så du skal klemme litt som hvetemel satt inni kjøtten. Og nå vi er klar til å steke. Vi skal bruke det samme olje som vi steker cashewnøtter. Du skal steke til kylling blir gylden gul farge. Tre spiseskjeer olje. Vi skal begynne å wokke nå. Først tilsett hvitløk. Bruke medium heat, som det blir ikke brenne. Etterpå har vi sausen som vi lager på panne. Og så wokke til sausen blir litt tjukkere. Ikke flytende som du ser nå. Observere litt på sausen. Du skal wokke til den blir litt tjukkere. Og så skal ha tilsett løk. Fordi løk må være gjennomstekt. Og når løken blir litt klar farge, du kan tilsette puré. Wokke litt grann. Og tilsett paprika etterpå. Skal ikke wokke så lenge heller, fordi jeg liker, min personlig, jeg liker sprø grønnsaker. Dette jeg ikke klipper, du kan se hele wokken. Jeg wokker ikke så lenge. Så tilsett kylling
og cashewnøtter som vi steker tidligere inn i wok-en. Det er liksom du skal blande nå fordi grønnsaker er klar. Nå tilsett begge to inn i panne, og så blande det godt, som det blir sausen dekker hele kylling og cashewnøtter. Så blir det ferdig. Du kan slå av plate, og så når du ser at sausen og kylling og alle ting i panne er blandet godt sammen, og sausen er dekk over alle skiver. Nå ferdig. Bon appétit! Nå det er klart til å spise. Dette er favoritten til mannen min og gutten min. Jeg vil gjerne at dere prøver dette oppskriften. Dette er kjempegodt. Hver gang